Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til kanalen. Det er 1. desember, og jeg har planer om å lage meg en adventskalender i år. Jeg gjorde det ikke i fjor, men jeg gjør det i år. Det blir sånn som jeg har gjort før om årene, at jeg prøver å bygge en koselig liten juleby i Minecraft. Som dere ser nå, så har jeg tatt på meg nisselua mi, og jeg har tatt på meg en julegenser. Genseren min har en snømann på seg. Vel merke, det er ikke mitt design, så dere vet det. Men jeg har bare brukt noe forandret litt på det. Så at jeg kan bruke det selv. I løpet av julekalenderen her, så kommer Hanne til å være med meg et par episoder her og der, for å sette sitt preg på det vi skal gjøre, sånn at dere vet det. Og jeg har hentet litt inspirasjon fra andre YouTuber-folk når det kommer til hvordan jeg vil gjøre ting. Når dere ser bak meg, så har jeg custom-trær. Det fikk jeg inspirasjon fra Adexio sin julekalender i 2018, var det vel, når han bygde en by. Men jeg skal ikke herme etter Adexio, det skal jeg ikke gjøre. Dette skal bli min by og mitt preg. Så hva skjer, så er jeg i Creative, og så er jeg en stor snowbiome. Siden kan dere få, den er der. Da har dere siden på biomen, hvis dere vil bygge sammen, men legg merke til at hvis dere spawner inn, så kommer det ikke til å se likt ut, for jeg har jobbet litt med området her. Jeg fikset litt på, jeg har tatt bort alle små pytter som har vært her, og tatt bort mange trær. Og så har jeg gjort sånn som i år, nei, så har jeg gjort sånn som jeg gjorde i 2000 og, var det 18 jeg hadde sist kalenderet? I 2018 har jeg bygd av svære skiltet, så har jeg gjort det i år også. Jeg har bygd meg opp et adventskalender 2020 skilt, og det ser sånn ut. Jeg ble ganske fornøyd med, mye mer fornøyd med det enn det jeg gjorde i 2018. Og så nå, folkens, jeg har også lastet ned et par mods denne julekalenderen her. Så hva skjer? Jeg har Fairy Lights, den er jeg usikker på om jeg vil bruke. Helt ikke sikker. Jeg har Mr. Crayfish Furniture mod. Så hva skjer det? Så jeg har litt møbler. Vi kan bruke det. Og så har jeg Christmas Festivity. Og det eneste grunnen til at jeg har Christmas Festivity er på grunn av at jeg skal ha noen juletrær. Som innpå her, og noen garlander. Og kransa. Det eneste grunnen til at jeg har noe her. Så vi får litt juletrær i hus. Utenom det, så bruker jeg Vanilla Minecraft. Og jeg bruker Svexx sin texture pack. Som heter Xmas BDCraft Xmas. Den laster dere ned på nettsida bdcraft.net. Så, det vi skal gjøre i dag, folkens, første episode, så skal vi bygge et hus. Jeg vil bygge et lite hus, så vi kommer i gang. Vi skal bygge et midtpunkt nok så fort, derfor første søndag i advent var 29. november, som var søndag, som nylig var. Så, men jeg har litt planer om tett av midtpunktet mitt, og det skal vi starte med nye snart. Jeg må bare sette en liten standard her. Og så skal jeg si at jeg bruker en mod som heter World Edit, så hvis jeg skriver Wand, Wand, tryllest av, Wand, sånn, så får jeg en Wood, treøks, som gir meg mulighet til å bygge litt fortere, og det gjør det mye lettere å holde på. Så vi skal bygge et hus der. Vi skal bygge et hus her har jeg bestemt. Da der skal være hovedområdet i hele byen. Jeg skal bygge midtpunktet der, cirka. Så vi har den bak oss hele tiden. Og så skal det, så det blir ikke midtpunktet, det blir et samlingspunkt, blir vel mer rett å si. Og så skal vi rundt omkring her og bare bygge og kose, og så ha det koselig i målet. Så, det første jeg trenger, jeg vil ha spruce. Og så trenger jeg, jeg skal bruke concrete eller terracotta. Så vi søker brown. Ja, det kommer opp masse her nå. Brown wool, brown concrete, brown terracotta. Jeg skal finne ut hva dere vil bruke. Jeg har en testverden, folkens. Dere har bygd masse forskjellige ting for å teste litt. Men vi kan starte med det der. Jeg vil ha glass. Da må jeg opp igjen. Jeg skal ha kvitt glass, av den enkle grunnen at det ser ut som dugg eller dog. Jeg sier dog, men det er mange som sier dugg. Så, hvordan vil jeg gjøre det da? Vi starter med å bygge opp. Vil jeg bygge 3 eller 4? Jeg bygger 4. Da går vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Der var det 9. Det var 9. For dem som ikke vet hvordan World Edit fungerer, så skal jeg enkelt si at jeg er ikke noe ekspert. Jeg kan basic World Edit.
Så det sagt, så det ikke vits å prøve å lære noe fra meg. Ta det blir for stort. Sett den der vi. Sånn, og så skal vi der. Da har vi den. Og da har vi en firkant, kan vi si. Og hvis jeg trykker markere den nå, og den der, og så skriver jeg t/walls, så sier vi at vi skal ha brown concrete. Jeg trykker enter, så får vi vegga. Og sånn ser brown concrete ut på det huset her. Og hvis jeg ikke er sikker på om jeg vil ha det, så går jeg bare tilbake og så visker ut brown concrete og skriver brown. Bare lær meg å skrive rett, så går det fint. Terracotta. Og det ser sånn ut. Jeg likte terracotta mye bedre enn concreten, på grunn av at jeg likte texturen. Så da tar vi bort concreten. Vi må ha en dør hit av huset her, så klart. Så vi finner frem en dør. Og jeg skal bruke oak, derfor det er den som ser ut som en normal dør, og jeg vil sette døra der. Helt random hvor jeg setter døra. Den skal stå der. Og det blir bra. Og vi må ha et tak på dette huset, så klart. Og hvordan skal jeg gjøre det? Det vet jeg ikke, men vi finner noe fort ut av det. Så vi må finne noe byggeblokket her. Jeg vil ha... Jeg har en idé. Jeg vet ikke om det blir bra, men jeg har en liten idé. Vi henter... cobblestone stair. Så bygger vi oss en ramme opp, så skal vi ta. Sånn, og så henter jeg en cobblestone blokk. Og så trenger jeg en cobblestone slab. Så setter jeg det der, og det der, sånn. Da har vi bygd opp den. Den skal et lenger, hakk lenger ut. Jeg kan trykke det opp til dit, og så ser jeg den veien. Så skriver jeg t/ move one. Da går den et hakk ut i forhold til hvor den sto. Så vi gjør den. Da kan vi ta et hakk ut. Oi. Sånn. Og det er bort på det, bare et hakk ut. Sånn. Og så trykker jeg på... setter jeg en posisjon der, og så går jeg opp hit, og så trykker jeg posisjon der. Og da skriver jeg t/pos1. Og så går jeg på den blokka der. Og så skriver jeg copy. Og da har jeg kopiert trappen der. Og så må jeg gjøre bam bam. Stiller meg der. Ser jeg samme retninger, så skriver jeg paste. Minus A. Hvis jeg tar minus A, så tar jeg uten luftblokket, så dere vet det. Da får jeg trappa opp mye opp der. Og da er den rett. Da slipper jeg byggen opp på nytt. Og det er derfor jeg liker veldig ditt, at jeg slipper å gjøre mer jobb enn nødvendig. Og nå skal vi ha litt snø på ta. Og det her trøbbelet blir. Nå må jeg legge det sånn. Vi prøver den helt ned dit. Så markerer jeg det. Opp til der, og skriv pos 1. Så kjører jeg den veien, og så skriver jeg stack C12. Det var ikke nok. Masse mangler. 13, 14, 15 må jeg skrive. Sånn. Da har vi satt på hele taket. Det er derfor jeg elsker bøldet ditt. Det går så fort å bygge. Den tar vi helt ned dit. Sånn. Og det samme må gjøre på andre siden. Kan hende at jeg bytter ut så trappen det med hele blokket, derfor det så litt rart ut. For å være ærlig, det så veldig rart ut. Hvor ser det ut med hele blokket hvis jeg gjør sånn? Ja, det kan gå det. Vi prøver så med hele blokket nå, og så forandrer vi på senere hvis det ikke går. Det er ikke verre enn det. Det er kreativt her. Det skal være en koselig serie. Vi skal ikke stresse så mye med bygging. Sånn, da har vi fikset det der også. Jeg må bare fikse opp her. Og sånn, nå ser det jo... greit ut. Gjør det ikke det? Jo, det gjør det. Det jeg kan gjøre i stedet for, det er at jeg har satt trappen på her. Da får vi elevatoren litt. Og da blir det kanskje bra. Det er veldig massivt på siden her, da. Jeg tror flest det blir bedre, at den går dit. Og da må vi ha... hva skal jeg gjøre da, da? Jeg finner ut av det etterpå. Jeg kjører opp veggen her, i hvert fall helt opp, derfor den må helt opp hit. Så det må være tett ut av huset. Hvis ikke, så er det veldig lite vits å ha et hus.
Jeg slår bort alt her igjen. Nei, jeg klarer ikke å gi meg, folkens. Jeg først tenker på noe rart her, så må jeg fikse det. Så bare sett snø ut, da. Det kan være nok. Og så setter vi på... Jeg trenger kobbelstomstyrelse igjen. Da går jeg dit. Det kan gå. Så jeg bare slår bort alt her, så ser vi hvordan det blir i helhet med dette her. Ikke, ingen hus blir like til byen her, eller ikke en by. Jeg vil ikke kalle det en by, jeg vil kalle det bygd. Derfor det blir ikke så stort som en by. Sånn. Da er teorien rammet på hus. Han så skjev ut, men det er på grunn av at jeg fokuserer på døra. Da er rammet på huset ferdig. Jeg må ha noe på kantene her, jeg vet ikke helt hva. Så jeg skal tenke litt, og så er jeg tilbake. Da har jeg tenkt litt, folkens, og jeg gikk inn på den andre verden min for å se hva jeg gjorde der. Hvorfor jeg synes det ikke funket, og det var sånn jeg gjorde. Og så har jeg tatt den over. Ikke der, men der. Så det. Det ble feil. Der ble det. Sånn har jeg gjort det. Så står de der. Det stemmer ikke. Samme kan det være. Jeg gjorde noe sånn. Så det skal vi gjøre her også. Jeg kan ikke tenke på for masse i med så små detaljer. Det går ikke. Sånn, da er taket ferdig på siden. Da må jeg fikse på toppen. Og hvorfor må jeg fikse på toppen? Det er flatt og kjedelig. Og det er der snow layers kommer inn. Da skal jeg rett og slett bare fly rundt og legge på sånn. Og det første jeg kan gjøre er å legge bare på å blokke litt vilkårlig rundt. Sånn som ta, det blir nemlig kjennes stilig ut. Jeg har sett mange folk som har gjort det her, og jeg fikk lyst til å prøve det. Jeg må si meg enig, det er ekstremt stilig. Høler jeg noe til meg, sånn. Sånn, det er akkurat nå så ser det sikkert rart ut, men det blir bra. Så henter jeg snow layers, og så bare ferder jeg rundt og gjør sånn. Og så, folkens, da har jeg satt på snø. Jeg vet ikke hvordan det ser ut ennå. Jeg synes det ble stilig. Synes det har vært veldig stilig. Så, da er vi ferdig med tak og vegge. Utsida skal vi ikke se på riktig ennå. Nå skal vi inn i huset. Og her er det mørkt. Og da skal jeg først ta bort da, og da, og så skriver jeg bare set 0. Og nede her vil jeg ha birch, så jeg skriver fill birch planks 100, bang. Da har vi satt opp gulv. Og så må jeg finne hvor jeg vil ha vind. Det må jeg, en ting jeg må gjøre også, det er å sette på å ta her. Da tenker jeg, vi kan ha et vindu der. Og vi kan ha et vindu der. Jeg har satt den veldig vilkårlig, et vindu der. Her skal jeg ha en pace. Og så skal jeg ha en andre etasje etter hvert. Så det er nok, det er nok. Sånn, og vi må ha litt lys. Vi har ikke fakler, men vi har... Det er fakler, men det ser ikke ut som fakler, det er stearinlys. Ser det ut sånn? Sånn, og vi skal ha en andre etasje her. Og nå skal dere få se et lite triks. Hvis jeg setter opp den der og den der. Og så skriver jeg der og der. Og så skriver jeg for eksempel at jeg skal ha birch slab. Og så trykker jeg enter. Ikke fill kanskje, men. Sånn. Så ser dere, den kommer jo nederst. Og det vil jeg ikke. Så hvis jeg skriver set birch slab, og så skriver jeg det type der. Skriver jeg type alike top. Og så avslutter vi med den der. Nei, ikke den, men den. Nei, ikke den, men den. Og så skriver jeg enter. Da får jeg slaben på toppen. Og da ligger de ikke klistret i vinduet. Og da kan jeg slå høl her. Og da kan vi gå opp hit. Smart. Kjempesmart. Så må jeg ha en trapp her. Og jeg tenker vi kan starte der. Da så det bedre ut. Og så kan jeg sette opp sånn under der. Ja, det går litt mer i mening. Så da har vi det. Her skal en pace. Den skal komme der. Og da må jeg hente det som heter... Først jeg kan gjøre det er å skrive clear. Og så går vi her. Og så skal jeg ha granit. Og så skal vi ha det som heter bricks. Da skal vi ha den, vi skal ha stair, og vi skal ha slab. Vi vet ikke hva vi trenger nå, så vi henter alt. Jeg ser ikke det var slab.
Først vi skal gjøre det er bare å lage en ramme her. Oppover, så vi kommer ut. Nå må jeg ødelegge det fine taket mitt igjen da. Det går bra. Vi må ha pipe. Til vi kommer dit, og så kan jeg bygge den opp sånn. Vi må sette den der, for pipa går jo oppover, sånn sånn der. Og så kan jeg bare bygge den litt opp sånn sånn. Og der har vi en pipe. Enkelt og greit. Trenger ikke være så vanskelig. Og så bytter jeg ut noen av oss og blokker den med en trapp der. Bare for å se at den er, bare for å vise at den er litt mer russen. I vanlig vanillapack så bruker jeg granit, men den passer ikke inn her, så den dropper. Sånn, og så kan jeg sette en slab der, og vi kan sette sånn. Så den skal ikke se jevn ut. Det er litt greit med asymmetri, nei ikke asymmetri, jo det er vel det heter. En yellow gift, derfor det her er egentlig hei. Som skjer, så den skal stå der. Og så trenger jeg trapdoor, og da skal jeg ha dark oaks i trapdoor, for den synes jeg ser best ut her. Går opp der, og så gjør jeg sånn. Og åpne og lukke den. Hvorfor gjør jeg det? Jo, for å skjule høyballen, og for at jeg skal sette en campfire nedi der. Da går røyken høyere, og da ser vi røyken herfra, og vi har en pipe, og det skjer ikke veldig dumt. Vi kunne ha gjort det lavere, men det går bra, for det kommer ting rundt som kommer til å ta litt av synet derfra. Så, da er vi her igjen. Da kan vi slå bort dem. Og det, ikke det. Så kan vi bygge en frem hit. Men vi kan slå bort det. Og det, og det, og i tillegg. Og sånn. Og så kan vi ta en trapp og sette den opp ned der. Vi kan ta bort da. Vi kan sette ned smooth stone for eksempel. Jeg vet jeg bygger veldig fort nå, folkens. Det vet jeg. Men jeg vil bli ferdig med å ta huset her i løpet av da episoden. Av den enkle grunnen at jeg vil bygge masse. Og nå skal jeg sjekke om jeg har gjort en ting. Derfor hvis du skriver til game rule. Do fire tick. Og setter den til false. Så sprer ikke flamma seg. Det er veldig viktig. Det er ekstremt viktig. Jeg skal gjøre noe annet. Jeg vil ta bort dem. Og så vil jeg sette opp dem heller. Derfor har vi en hylle der. Og så kan vi sette opp sånn og sånn. Ser det som hylla blir holdt opp. Ser det bedre ut hvis jeg gjør sånn. Hva enn jeg gjorde? Jeg kan ta bort dem to nå. Jeg går ikke til å sette noe på den hylla der da. Skjer det teit ut utover? Neida, det er jo ikke det. Det ser greit ut det. Så. Jeg er ferdig med det. Da skal vi starte med interiør. Men det første jeg skal gjøre nå, det er å hente meg litt heads. Så, det er for å få en command lock, så må vi skrive inn når kommandoen jeg viser dere her nå. Det er sånn. Så skriver du navnet ditt. Give ditt navn i området, så blir det Martins Ann, så det er mitt Minecraft-navn. Command understrek block. Trykker enter da, så får du en command lock, og den skjer da. Vi kan fære bort hit og sette den fra oss, så vi kan bruke den flere ganger. Sånn ut. Og hvis du bare setter opp den et par ganger nå, så har du den. Sånn. Da kan du ta bort den igjen. Og så må vi inn på redstone-greia og hente oss en knapp. Vi kan ta stone. Enkelt og greit. Nå er det veldig viktig at du shift-klikker. Hvis ikke, så får du den ikke på. Jaha, jeg vet ikke om dere så det, men det ble plutselig bråstopp her til meg. Minecraft krasja, jeg er ikke sikker på hvorfor. Men det jeg sa er at jeg måtte sette på knappa. Og du måtte shift-klikke for å sette dem på. Det er veldig viktig. Da kan du kaste knappene, og når du har gjort det, så går du inn på command-blokken. Og da kommer du hit, og det er mange ting du kan skrive. Men hvis du går inn på en nettside som heter minecraftheads.net eller com, eller hva det er, ligger i beskrivelsen. Og så finner du den kommanden du vil ha, og så bare limer du den sånn. Og så trykker done. Og så klikker vi på knappen. Da får du det hodet. Og nå har jeg hentet meg en snowglobe. Så hva skjer? Og den snowgloben vil jeg sette der. Og da har vi en snøkule oppå peishylla oss.
Og det synes jeg fint. Men jeg skal ikke hente inn hodet nå, så jeg må tabbe ut av en av Minecraft. Det kan være det som gjorde at jeg krasjet, at jeg tabbet for mye ut. Så jeg skal gjøre det i mellomopptak og hente dem, og så skal jeg gjøre ferdig med heads ut av huset i mellomopptak. Så skal jeg vise dere i morgen hvordan det ble skjedd ut. Så jeg må dekorere litt mer inn i huset. Da går vi på Mr. Crayfishes Furniture Mod, og vi skal ikke bruke akakka, og vi skal ikke bruke oak. Derfor ser dere her, hvis jeg går her, så ser dere at akakka og oak har sånne lys på seg, og det blir rart i møbler. Sånn, da har vi hentet litt. Her skal stua være, så vi setter opp en sofa her, sånn som det. Kan jeg lage av hjørnesofa? Ja, nydelig. Da setter han sånn. Der har vi en hjørnesofa, og setter opp kaffebord. Det var feil, det var da. Bordet ser det så litt rart ut. Jeg har en annen idé. Det er et lite hus, så vi må utnytte alle muligheter vi har her. Sett opp der, og så sett opp et kaffebord der. Da har de en fin plass å sitte her og nyte varmen. Jeg kan ta bort det, derfor det trenger ikke å være fin træ der. Og så kan vi hente sånn, så har vi drawer der. Det kan være stilig. Vi kan hente paintings. Det har jeg ikke tenkt på enda. Painting. Der har vi painting. Vi kan henge opp et lite bilde over her. Vi tar den. En søt gris. Og så kan vi lage hylle her. Og da vil jeg bruke trapdoors. Og da bruker vi... Vi bruker dark oak, vi. Lettest det. Sånn. Det ser kanskje litt rart ut, men det er Minecraft, så vi må bruke fantasien. Og der har vi hylle, så det kan vi sette for oss ting. Jeg vil ha et kjøkken ut av hjørnet her, så vi henter kitchen counter og bare gjør sånn. Det var rart. Den ville ikke kobles opp, men det går bra. Der, og så har vi kitchen drawer. Så vi setter opp en drawer der. Og setter opp et par der. Sånn. Da har vi benken, men benken er ikke nok. Vi må ha litt mer enn en benk. Og så vi går helt og henter en cauldron. Og så går vi på redstone, og vi henter en tripwire hook, og vi setter den der. Da har vi en vask. Vi må ha et kjøleskap, det kan stå der. Da henter vi iron. Det har vi der, og så lurer jeg på hvordan ser iron døra ut. Ja, hun får bare være litt festiv, det er ikke verre enn det. Sånn. Et kjøleskap med rosa dør, da har de det. Det er bra. De må ha lagring, så vi kan hente litt kista til dem. Og det er gava det, ja. Det er sant, men det går bra. Jeg vet ikke hvorfor jeg hentet til bordet og stolene der. Vi kan sette opp en stol der. Så gjør de setsene her for å kle på seg for å gå ut. Vi må lage litt sånn rollespill ut av tannet. Og så henter vi... Jeg husker ikke hva det heter, men jeg vet hva det er. Så jeg tror det ligger på her. Der. Armorstand heter det. Da husker jeg det til nasen. Kan vi sette den der. Og på armorstanden så kan vi henge opp en jakke og en lue. Da er jeg med teppet her, og så kan jeg sitte her og se på ting, og så skal jeg sette opp litt heads etter hvert. Og så må vi opp i andre etasjen og se på et soverom, men jeg må gjøre noe opp under taket her først. Og det jeg skal gjøre da, det er rett og slett veldig enkelt at jeg skal ta... hvor er du han? Der er du. Jeg kan bruke et treverk på innsida av huset egentlig, ikke kobbelsomt, men vi kan bruke oak. Der. Da er det veldig mørkt oppe her, så jeg vil sette opp et lite vindu, så vi får litt naturlig lys. Og da må vi ha hvitt glass igjen. Det var jo der. Så setter jeg den der, og så kan vi sette opp et hvitt glass der. Da har vi naturlig lys, men vi trenger fortsatt en fakkel eller to. Så vi setter den bare opp. Der. Og jeg vil splitte av her, så vi har et soverom pluss en liten gang. Så vi setter den der. Sånn. Og så kan vi bare sette opp en dør der, og da kan vi ha en annen dør, så vi kan ta en jungle door. Ja, hvorfor ikke? Sånn, og på her skal vi ha et soverom, og her skal vi ha... Her er det en mann som bor, så han trenger en seng. Og han vil ha det som heter for en... grønn seng, vil han ha. Så kan vi bruke den her der. Nei, den mener jeg. Så har han et nattbord. Vi kan sette opp det her også. Så har han et plass han kan henge fra seg klær.
Så kan vi sette opp da og en stol der, så har den plass, ikke det kanskje, men er vel heller den der, så har den plass som kan sitte og jobbe. Så, men innpå her så vil jeg ha det som heter en pot, ikke port, men pot, en flower pot, satte den der, og vi kan sette den der. Og i den flowerpotten så skal han ha blomster, han skal ha en poppy, og han skal ha rusblus, jeg vet ikke hva det er. Da, og da. Det var fint. Og så kan vi sette opp et lite blått tepp oppi her også. Bare sånn litt rundt senga. Sånn så det. Det er noe godt å gå på når han står opp. Må begynne å bli ferdig nå, nå tror jeg jeg har tatt opp lenge, folkens. Oppi her så trenger vi ikke gjøre så veldig mye. Vi kan faktisk gjøre sånn, så rommet ikke blir likt overalt. Og her skal vi sette opp stoler. Jeg har en der, en stol der, og en stol der og en der. Jeg holder med to. Så kan vi sette opp et bord mellom dem, så vi igjen kan sette opp en pott på, så vi kan gjøre sånn, sånn, og en... Nei. Det er ikke lett å slå bort noen potten her. Jeg vil ikke ha pot, jeg vil ha det. Lite juletre der. Sånn. Det høres ut som brinn noen plass også. Og så skal vi ha litt bøker her, derfor tar vi et lite lesekrok. Vi trenger ikke gjøre mer enn det. Gjør det enkelt akkurat der. Sånn. Bok der. Og et lite rekkverk rundt der, så er jeg fornøyd da. Ja, greit nok det. Så greit nok ut i hvert fall. Da kommer de seg opp, han kanskje ned, og her er nå. Så setter jeg på en fakkel, bare over døra. Der, sånn. Lesekrok. Men det mangler jo en ting til her nede skjer, som jeg ikke har satt på enda, det er et Christmas tree. Så vi tar et stort Christmas tree, og vi setter der. Der. Og det er en ting jeg har glemt på kjøkkenet skjer, det er ovn. Vi setter opp en skuffe til der, og så tar vi bort det her. Og så går vi dit, og vi henter furnes. Dette er sånn. Og oppå der så skal vi ha... Hva skal jeg sette foran da? Vi kan sette akkakka. Og oppå toppen så skal vi ha detektor. Sånn. Og foran skal vi ha... Sånn. Da har vi en ovn som kan ha laget seg mat, de har kjøleskap, de har alt de trenger, og de har til og med juletre. Og så skal jeg litt andre ting der, jeg har ikke plass til så mye mer, vi kan sette opp litt gaver så klart. Så flytter jeg, og så setter vi opp litt... Der vet du, da har vi litt gaver inne i huset også, så har vi en gave i hjørnet. Så går vi ut, jeg tror jeg begynner å bli mer ferdig her nå. Jeg skal sette på litt trær rundt, men det skal jeg gjøre til neste episode. Jeg skal fikse litt rundt stammene, så ser det ut når man har mokt litt snø. Jeg skal lage en vei, så dere skal forsøke hvordan den blir. Det skal vi gjøre klart til neste episode, tror jeg. Så slapp dere å se at jeg gjør sånn småtteri som tar her. Derfor er det ikke gøy å se på. Nå gjør jeg det jo lærlig mens dere ser på. Så jeg er noe litt rar der, da. Men jeg er ferdig nå. Ferdig nå. Jeg klarer ikke å gi meg, vet du. Jeg er ferdig nå, sier vi. Jeg er ferdig nå, Martin. Stopp nå. Sånn, ferdig. Ferdig nå. Sånn. Og jeg synes det har vært greit, da. Jeg tror det er en fin avslutning til å stoppe episode 1. Det var noe koselig det da. Da tror jeg vi skal se det som for i dag, folkens. Gjerne abonner på kanalen hvis du er nyer. Gjerne like noen videoen der. Gjerne kommenter i kommentarfeltet hvis det er noe dere har lyst til å se i adventskalenderen der. Det setter jeg utrolig stor pris på. Jeg skal lage 24 episoder. Jeg skal lage en avslappet julekalender, rett og slett. Det blir ikke så masse hoi og hei og alt det der. Vi skal ha det rolig, vi skal ha det koselig, og vi skal bygge en fin by. Det er målet. Jeg har 24 episoder på meg, så vi må sette i gang. Neste episode vet jeg ikke hva vi skal gjøre. Jeg skal gjøre ferdig det jeg sa rundt huset. Og så ser vi det sånn. Ha en fantastisk fin adventstid videre, og så snakkes vi i morgen. Ha det bra!